Oj, halsig. Oj, shit! Välkommen tillbaka till city. Följer med fresh och stilig. Håll käft ni bitch, we need it. När det kommer i rummet validi. Ingen grund till att flaxa på mig. Får du vet att det lönar sig sig. Hallå som folkens. Välkommen tillbaka till en helt ny video. Idag så blir det ett nytt spel. Förra gång så hade vi Forza när vi körde med Rotte. Nu blir det Assetto Corsa. Så vi hoppar bara rätt in game. Okej, folkens, då är vi in game. Se om vi kan få begynt här nu. Jag hoppas kameravinkel och allt är good. Vi tar oss, det här är då mest basic driftebanan på Assetto Corsa då. Så jag tänker vi tar oss en liten warm-up tur här. Så är vi klara. Forløpig så god. Da har vi den, vet du. Gi ned det en gang, kanskje. Rett opp igjen. Oi, holder den fin her. Oi, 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 oi. Så rett inn her. Ai, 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 ai. Farlig. Oi, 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 oi. Ai! Ok, den sveier litt. Den kjente jeg smalt. Det går fint. Vi gir oss ikke, sant? Du bare fortsetter. Farlig nærme fjellveggen her. Hellende mann. Ok, for de som lurer, det her er da bilen vi kjører i dag. Det er i hvert fall en Lexus. Ingen håndbrekk enda. Ok, ok, ok. Ok, så nå tar vi en siste runde på det mappet her. Og så da, etter det, så tar vi og finner et annet. Ah, 50 gir og sleit han litt med. Holder gassen her nå, turt å loppe. Ikke treff gresset. Ah, litt utpå var det. Åh, vent da, se om vi kan kikke den rett inn her. Åh, nei.
Så vet ikke, vi kan ta to forskjellige biler på hver episode vi holder på med. Så bare skriv i neste episode hva dere kunne tenkt dere. Jeg tenkte vi kunne gi E36 et lite forsøk. Og da må vi ta en litt annen bane også, siden ja, vi må jo ha litt spenning. Si hva dere synes om denne her serien her. Dette blir jo første episoden på Assetto Corsa. Jeg kommer ikke til å slutte med Forza, så om dere heller ser Forza, så kan dere selvfølgelig skrive det. Men det her er mye mer realistiske Forza, og gøyere for meg å spille da. Smeller litt, Jan, oi, heller følte noe for at det ikke er med på veien her. Jeg har tatt ut av den, det er fint. Ja, save han inn. Fint. Be good. Gikk nesten galt det da. Ai. Liten kraft der. Oi, farlig nærme gresset her. Oi. Ja, vi klarte ikke hele det da, men. Vi tar oss og prøver en annen bil, og en ny bane til. Så vi kan si tre biler per video da. Eller, jeg vet ikke, det kommer helt an på. Vi tar det sånn etter hvert. Resten, bare gi meg litt feedback. Hva biler dere vil se neste gang. Jeg må nesten se hva jeg har lyst til å prøve her. Denne her bråkte noe sinnssykt. Så det kan være. Jeg er nødt til å ta ned lyden i redigeringsprogrammet. Vi finner ut av det. Sikkert bare hør turbolydene, det er så fint. Oi. Det er brått svikt til høyre her. Ja, det blir fint vær neste uke igjen. Og ja.
Da får jeg kjørt mye mer enn jeg gjør enn jeg får gjort nå da. For nå er det fullt av snø og... Jeg er nødt til å få fikse, jeg skal bytte simmeringer og litt sånn da, før jeg får kjørt skikkelig. Halsyn. Oi, shit! Ja. Og med det, så tror jeg vi sier takk for at du så på. Ta så avslutter det der, nå når vi krasjet, siden jeg hadde sikkert dødd av det krasjet der på ekte. Så det bare, så vi takk for at du så på. Husk å abonnere om du ikke allerede gjort det. Del denne videoen med vennene dine. Det er viktig, veldig viktig, sant? Skriv hva bil du var neste gang, eller hva du vil se videre på kanalen, og så snakkes vi i neste video.